egentlig at den fascinasjonen for havet, den har kommet litt parallelt med min fascinasjon for science fiction og fantasy. Jeg synes alt som rart spennende. Og det noe havet så det jævlig rart. Du har jo lysfontener, og du har solcellepanel, kollektivtransport nede på havets bunn. Altså uansett hvor mye kult vi tror vi har klart å finne på land, så har vi gjort det for lengst. Alt går liksom i 4000 kilometer i timen her oppe på land, og så kommer du ned i tareskogen, og tiden bare stopper opp da. % av norsk befolkning bor mindre enn en mil fra havet. Vi har verdens nest lengste kystlinje. Og likevel så det null marinbiologi i skolen. Akkurat nå så det litt sånn vi bare utnytter og utnytter uten å gi noe tilbake. Det tror jeg nok ikke jeg fordi vi mennesker onde, men det nok mer med gjennomtenkthet og kunnskap. Og det samme gjelder for sånn politikere nå. Det kommer ganske mye rare utspill derfra. Snakker om at det viktig å ta vare på havet, og så går man ut og fortsetter som før. Og det jo ganske håpløst når det så mørkt på Stortinget. Så vi må nok få noen insentiver på å få ting tilbake i lupen, og ikke bare flasker. Noe av det tristeste jeg vet om å møte den maktesløsheten som rår blant befolkningen. Man tenker at lille meg ubetydelig. Men bare fordi man liten betyr ikke at man ikke har stor påvirkning. For det skal ikke mer til enn en liten bruskork for å ta livet av en fugl. Så for hver flaske du panter og ikke kaster, så har du potensielt reddet et liv. Nordmenn peker til utlandet og sier at utlandet må skjerpe seg. Vi så få, hva kan vi gjøre? Men vi har blitt verdensmester på panting. Og det noe å være stolt av.